Ja, gode landsmøte. Det er fantastisk å være her. Se så mange og høre så mange som har politiske mål og som ønsker noe for vegne av sine kommuner og sine fylker. Det er fantastisk. Tusen takk til Trygve og Marit for gode tale og inspirerende tale. I denne uka så la Djupedal-utvalget fram en utredning om mobbing. Han peker der på forskjellige tiltak, deriblant om å tvinge kommunene følge opp mobbesaker. Kommuner som ikke følger opp mobbesaker på en god måte skal bøtelegges. Det skal gå en juridisk makt for å tvinge kommunene til å løse mobbeproblemene. Jeg har en oppfordring til alle dere som sitter her, som jobber ute som lokalpolitikere i kommunene. Det er kommunene som er skoleeier. Vi trenger ingen tvang, vi trenger ingen bøter. Vi kan reise hjem til våre egne kommuner og være tydelige skoleeiere. Sett dette på dagsorden i kommunestyrene. Vær tydelig på hva vi vil med våre skoler. Der er altså i dag 17 000 barn og unge som blir mobba i våre skoler i Norge i dag. Dette er noe vi i sammen i fellesskap må klare å løse. Vi må ikke la dette utvikle seg mer. Vi er nødt til å sette inn grep. Men jeg mener at det er skoleeierne i hver enkelt kommune som skal ta dette grepet. Og det gjør vi med å ha fokus på det. Fremtidens arbeidsliv er avhengig av det. Så vi må gjøre en innsats her. Så vil jeg komme inn litt på kommuneøkonomi. Som ordfører i en liten kommune så vet vi at det er stadig flere oppgaver som blir pålagt oss. Disse oppgavene, denne nærheten som Senterpartiet ønsker ut i kommunene, den koster. Vi i Senterpartiet må være tydelige på hvordan vi skal løse den økonomien fremover. Vi må få klare tilbakemelding på hvordan vi skal klare å løse disse fremtidens utfordringer. Jeg gleder meg til denne dagen, jeg gleder meg til morgendagen, og jeg gleder meg til å høre alle gode innleggene. Takk for meg. Thank you.